Nå er det jo klart at denne konkrete poesien, den vil jo på den jevne leser virke vanskelig tilgjengelig, kanskje ofte. Men vi har jo også sterke retninger innen den samme poesien i dag, som går i retning av det enkle. Og jeg kunne godt tenke meg å få et opplest, et lite dikt av Jan-Erik Vold, som er, skal vi si, i hvert fall ganske enkelt. Ja, altså, for ikke å la det bli misforstått, så er jo ikke dette et dikt som arbeider med synsinntrykk og det visuelle. Dette er et rent meningsfylt dikt.